er jo riktig mann å spørre, banemesteren, som har jobbet hardt de siste dagene. Hva er det dere har gjort? Vi har jo tatt trinn for trinn, tine opp matta i en fjerdedel av gangen. Vi har brukt ca. 7-10 timer per plass på å tine opp hver og hver del. Vi var ferdig med siste delen egentlig i morges, da, men så har vi tatt litt ekstra på midten nå, for det begynte å ise til der vi tok av først. Så har vi stort sett børstet av rimet. Vi har raket av alt av is rundt kantene og børstet, tatt vekk snøen langs reklameskiltene og måtte bruke lite grann salt i målgårdene akkurat der keeperen skal stå, men ellers så har vi stort sett... Du får lage en snutte da, så send den. Det fikk jeg på. Det får du på video. Da, her! I helvete så skjedde det! I helvete, Jon her! Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. Ha det gode. Jeg er 1,80, og da tenker jeg at her må det snart nærme seg 8 meter. Det er tidkrevende, for vi snakker, jeg holder på å si det, millionvis av kubikk med snø. Så det er krevende, men heldigvis så har vi bra utstyr. Der det før kjørte biler, må det nå brukes snøskuter. Det blir små maskinene